Ja, jeg heter Bård Solem, da. Jeg kommer fra Moti i Norge og skal prøve å dra dere gjennom en serie med vindkrafttema for å forsøke å belyse da konsekvensen av vindkraftutbygginga sånn som det har foregått, og sånn som det voldsomme presset som vi opplever i dag da, på stadig vekk mer utbygging. Og prøve å vise det gapet som er egentlig mellom ønskedrømmen for kraftbransjen og det som er muligheten i forhold til natur og de inngrepene som faktisk da vil komme. Så vi har et slags program her der vi starter litt overordna og globalt og gir det store bildet innen vindkraftbransjen. Går inn på arealbegrepene og arealkonsekvensene. Reindrift, og så kjøre gjennom en del eksempel på vindkraftanlegg som er bygd og under bygging eller under planlegging, da. Og til slutt en del statistikk som setter litt i perspektiv. Det vi starter med, det er jordkloden. Det er den det dreier seg om, og også dyrelivet som er på den. Og FNs bærekraftsmål, de omkranser jo den og har en del målsettinger på ulike tema, bl.a. det grønne skiftet. Klima- og miljøbiten er det tre bærekraftsmål, og vi har et bærekraft på ren energi til alle. Og det er kanskje litt sånn konflikten mellom dem og dilemmaet vi står i da. Vi er en skvis egentlig mellom ulike interesser og ulike behov. Men vi har da en par sånne bærekraftsmål som går på bærekraft og forbruk, vekst og utjevning. Og det er mange som går på oss menneskene sitt ve og vel, og de prosessene som er nødvendige for å komme i mål, eller for å unngå at vi ødelegger den kloden vi sitter på. Og det er det klassiske nå, da. Vi har klima- og miljøkampen, og det er en skvis. Vi vet ikke riktig. Vi prøver å Det har vært veldig stort fokus på klima og bærekraft og den temperaturstigningen som er dramatisk. Den må vi ta på største alvor og unngå. Men vi kan ikke rasere naturen heller for å oppnå det. Så er det spørsmål om hvor klarer vi å finne den optimale løsningen mellom de to hensynene her. Og FNs naturpanel sier jo at arealendringene er den største trusselen mot økosystemene. Større faktisk enn klimaendringene. Men de er jo helt avhengig av hverandre, da. Så vi må forsøke å få med oss alle. Så kikker jeg på Europa og ser på de arealbruksendringene som foregår, og presset på økologiske systemer og natur. Så de gule områdene er jo der presset er størst, og de mørkeblå er der det er minst. Og Skandinavia er jo faktisk i en særstilling, da, at vi må egentlig ta det ansvaret på alvor. At vi må ta vare på den naturen vi har rundt oss, mest mulig intakt og i orden. Vi har god plass, det har vi kanskje i forhold til menneskelig aktivitet, men likevel, den blir jo da utrolig viktig. Og det er jo beveger oss langt nord, så er det arktiske strøk som man ikke finner tilsvarende naturtype andre plasser. Så i forhold til dyrka areal, f.eks., så ser vi her hvor store areal som er dyrka opp. Og det betyr jo da monokulturer som sprøytes, og som er på en måte ikke artsrik, men artsfattig, for at det kanskje bare er en type korn som dyrkes, og insektene får problemer. Det går ned, antallet går ned, og da går også antallet fugler ned, f.eks. Så da påvirker vi den økologiske balansen. Og her også ser vi da Norge, hvor lite påvirka vi er egentlig av det som har skjedd andre plasser. Og helt konkret, rett inn på Haramsøya. Der ble det jo satt opp 8 turbiner, og i fjor sommer så ble det søkt etter døde fugler hver 14. dag. Og da fant de 46, nei, 65 fugler drept. Men det er jo bare en liten andel av dem som er drept. De la også ut testfugler for å se hvor mange forsvant i løpet av 14 dager, og hvor mange ble ikke funnet av de hundene som søkte etter dem. Sånn at mest sannsynlig så er det over 400 som ble drept i fjor. Og hvor mange som ble lemlesta og klarte å krabbe i sikkerhet, det vet vi ikke. Så at en plass over 500 fugler kan være drept og lemlesta der i fjor på de 8 turbinene. I dag så fant jeg med en enkel bekkasin. Det er den ferskeste.
Det og det var folk som gikk tur over fjellet så fann sånne fugler da, som ligger i nærheten. Så har vi da det, litt sånn, det var en sånn natur, men så har vi også det klimagassutslippet, og det er jo ganske dramatisk det vi gjør nå. Utslippene fordeler seg litt ulikt over verden, vi ser et tydelig kart her. Men vi ser også, hvis vi peker litt her, da, så ser vi at Kina de har et veldig høyt utslipp. Men det er jo fordi at de produserer de produktene som blir eksportert til USA, til Europa. Sånn at det er jo egentlig vi som etterspør de produktene som forårsaker et utslipp i Kina. Så det er dem som får på en måte skylda for det utslippet, men det er vi som etterspør de produktene. Det karbonkretsløpet må ta litt sånn grunnleggende, fordi at karbonkretsløpet det er jo et litt sånn kjapt kretsløp som går via det organiske materiellet på jordkloden, og det er vegetasjon, og det har en ganske kort omløpshastighet. Og en del av det også sedimenteres i havet og blir etter hvert til oljegass og til kull. Men de prosessene der tar jo ganske mange år. Og det som skjer nå da, det er at vi går jo ned i det langtidslagret og henter kull, olje og gass og bruker det til energi, og det tilfører vi i atmosfæren, og det hoper seg opp i atmosfæren, fordi at kloden klarer ikke å absorbere det vi litt sånn kunstig tilfører. Tid til annet så skjer det jo både vulkanutbrudd og meteorunderslag som gir en boost oppi der, men nå er det en kunstig en som vi menneskene forårsaker. Så det er derfor at CO2-innholdet i atmosfæren stiger ganske kraftig. Og klimagassutslippet i Norge, det følger jo den røde kurven oppi her. Og vi er kommet bort i 2020. Og vi skal ned 55% innen 2030, så det må jo skje dramatiske ting på klimagassutslippet for at vi skal komme så langt ned at temperaturen ikke stiger mer enn det vi ønsker. Og i Norge så har vi et klimagassutslipp som vi kan fordele på sektorer, og så er det hele utslippet i Norge, bortsett fra litt internasjonal skipsfart og sånt, flytrafikk. Så olje- og gassutvinning står for det største utslippet, men også industrien vår. Den kraftkrevende industrien har et høyt utslipp. Veitrafikk, luftfart, sjøfart og sånne ting innenlands, så det er mye på transportsektoren her. Men alle sammen må jo bidra til å få ned utslippet. Og det som har vært på en måte nå da, er svaret på alle problemene, det er elektrifisering på alle sektoren, så er det elektrifisering som kommer som på en måte svaret på løsningen da. Og det er det som drar med seg problemet i andre enden, at det blir en voldsom press på kraftproduksjon eller elektrifisering med fornybar kraft. Og så har vi en del sektorer som kan løses, redusere utslippet med karbonfangst, og vi kan produsere hydrogen og bruke hydrogen i stålproduksjon, aluminium for eksempel, som erstatter kull og andre som er for utslipp. Da. Så det er en elektrifisering her som er litt av utfordringen. Og her er elforbruket i Norge i dag. 2020 da, så var det 126, så det ligger på en rundt 135-40 kanskje. Og fordeler seg på kraftintensiv industri, bygg og anlegg, og husholdninger har ganske høyt utslipp. Det fordeler seg utover på de mørkeblå søylene her. Da. Og så er spørsmålet, hva skjer da videre når prognosene på elforbruket da, ligger kanskje på 70-120 terawatt. Innen noen år så skal vi opp 40 og så videre. Så det spriker jo veldig, og det er kanskje ingen som klarer å være helt presis på det, men vi kan dele det opp og se at elektrifisering av industrien trenger 15 terawatt-timer. Karbonfangst, industrien har sagt rundt 10, transportbransjen 23, hydrogen og så videre, datacenter. Og det er jo spørsmålet om hvordan skal vi prioritere den nye kraftbruken, og da er det vel ikke TikTok på Hamar som har kommet opp som første prioritet antagelig da, forhåpentligvis. Så det er spørsmålet om, har vi nå et kunstig kraftbehov? Er det blitt så
høyt at vi sliter med på en måte å prioritere, og det er liksom sluppet helt fritt da. Og Statnett, de har en utredning blant annet oppe i Nord-Norge som viser at landsdelen her kan ha en økning på 29 terawatt fremover. Og da i sine prognoser så sier de at vindkraften skal stå for 9 terawatt av den. Hvor er de resterende 20 terawatt som landsdelen trenger? Det er litt sånn uklart hvordan det står til. Og det pøses jo på med ønskedrømmer. Her er det Bodø-regionens utviklingsselskap, Elinor Holmen, som har vært med og kartlagt ønskedrømmen blant utvikling av industrien i Nord-Norge. Da er det 70 terawatt. Som han går ut og sier at vi trenger 70 terawatt, eller vi oppe mot 70 terawatt for å så utvikle industrien i Nord-Norge. Og hvis det skal løses med vindkraft, så er det alle de vindkraftanleggene her som er nødvendige for å oppnå 70 terawatt. Så det viser et sånt bilde på gapet mellom det på en måte ønska kraftforbruket og realiteten i arealbeslag da. Og helt konkret i Hammerfest så har vi jo Melkøya her, kan bli en stor kraftforbruker. Og så har du plattformene uti der, vi har noe oppdrett, og vi har Repparfjorden, ammoniakkproduksjon og gruvedrift, datasenter, og til sammen så trengs det da 5,9 terawatt, har Hammerfest Energi sagt. Og hvis det skal løses med vindkraft, så er det så mange vindkraftanlegg som er nødvendig. Der har vi for eksempel Roan på Fosen, som er ulovlig bygd, og ikke har mistet sin konsesjon, også Storheia som ligger der da, for eksempel. Øyfjellet oppe i Mosjøen. Så det er ganske enorme areal. Hvis den skal opp, hvis den skal få til en fornybar kraftproduksjon med vindkraft, så er dette her faktisk i realiteten. Og dere har bare snakket om Hammerfest, og så har du nabokommunene som også har sine ønskedrømmer om ammoniakkproduksjon og det ene og andre. Og da har de noe, det var noe, skal vi se, det var Dagsavisen, ja, som kartla bitcoin-fabrikkene i Lofoten, eller i Nord-Norge, og ser at det bruker i dag da like mye strøm som hele Lofoten. Så det, og det er spørsmålet, ønsker vi å invitere sånn kraftkrevende industri til Norge, uten at det skaper noe særlig arbeidsplasser, og uten at det reduserer CO2-utslippet? Og så har vi da TikTok ved Hamar som har blitt invitert, da, og de har lagt til rette for den etableringen. Den trenger 150 megawatt, altså rundt 1,3 terawattimer, etablert her innenfor det lilla området. Og da skal du ha fornybar kraft til den, så trengs det så mange vindkraftanlegg for å produsere 1,3 terawattimer. Engerfjellet og Sognkjølen vindkraftanlegg, de ligger jo litt lenger sør her, så de er helt konkrete anlegg. Så skal vi komme tilbake igjen til det med ustabil kraftleveranse og sånn, men det her er da en energimengde da. I Orkanger så er det jo store planer om batterifabrikker og så videre og så videre, og de har stipulert et forbruk på 2,6 terawattimer. I dag så er jo Geitfjellet bygd, men for å øke kraftproduksjon tilsvarende det Valinor sier de trenger, så må vi da ha 5 nye anlegg på størrelse med Geitfjellet for å produsere nok fornybar kraft i det ene batterifabrikken her. Og hva med alt det andre som foregår i landsdelen? Det er ikke noe overskudd. Skal vi elektrifisere oljesektoren, så er det jo en plass mellom 12 og 15 terawattimer. Som er behovet, det øker ganske, det blir redusert etter 2030-35, så skal det gå litt ned da, men la oss si 12 terawatt, og for å få til 12 terawatt-time, så trenger man da 150 anlegg på størrelse med Vardafjellet i Rogaland. 150 vindkraftanlegg på størrelse med Vardafjellet, for å elektrifisere oljesektoren. Og så blir det enda verre. Hvis vi skal ha 120 terawatt vindkraft, som er på en måte litt av det maksimale som det fortelles nå, da, så trenger vi så mange vindkraftanlegg for å produsere 120 terawatt. Og det er da fortsatt en ustabil produksjon. Jeg har puttet noen anlegg ut i havet for å
måtte dempe presset litt på land, men dette er et grafisk bilde på 120 terawatt produsert med vindkraft. Vi kommer ikke i mål. Vi klarer aldri livet å komme i mål med den satsingen her, hvis den kan løse utfordringen. Og da får du sånne situasjoner som det her, da, hvor havvindanlegget Skaga er foreslått 5 kilometer utenfor Svenner og Rauer, og 10 kilometer utenfor kysten på Stavern. Tønsberg Tønne, verdens ende. Altså det er jo knapt nok havvind, det ligger jo oppe i fjerde stenene faktisk. Da. Men det er ikke nok med det, der var Skaga. Vi har også planlagt et havvindprosjekt Vidar ute i Skagerrak, og Mareld, Poseidon og Vestavind. Så det er 5 sånne vindkraftanlegg ute i Skagerrak som det er søkt om. I hvert fall de her er det jo søkt om, men ikke Skaga, det har ikke kommet så langt. Så det er dramatiske ting, og regjeringen sier at vi skal ha 30 gigawatt havvind. Hvis vi tar utgangspunkt i Vidar her, da, som er prosjektert, C4 er jo inne i bildet der. Skal vi produsere 30, eller sette opp da 30 gigawatt effekt, så trenger vi så mange anlegg av tilsvarende størrelse for å oppnå de 30 gigawatt som regjeringen sier vi trenger. Eller som de ønsker å satse på nå da, i første omgang. Og bruker vi Europakommisjonen sine tall, så vil de bygge ut 240-450 gigawatt havvind, og de ser at 85% av kapasiteten skal ligge i nordre, på nordsiden av kontinentet. Og det betyr, hva er det mange, 270 anlegg på størrelse med Vidar. 270 sånne havvindprosjekter for å oppfylle målsettinga til Europakommisjonen. Og da snakker vi bare om havvind, og så kommer landvind i tillegg da. Så det store bildet her, det er jo da et voldsomt press fra vindkraftbransjen. Og det, sånn ser jo Norge ut i dag, med anlegg som er bygd og ligger kanskje i fase 0, altså under utvikling. Det kartet her er jo faktisk snart et år gammelt, sånn at det er mange ting oppi her som ikke kom inn på kartet enda da. Men det viser da de anleggene som det presset som er på den norske naturen, og innenfor de da prisområdene og flaskehalsene som vi har i det å ha en fleksibilitet internt i landet og ut av landet da. Hvis vi går litt sånn, tar Norge rundt her da, så kan vi jo starte ned på Sørlandet, Rogaland, og se de grønne, lysegrønne, det er de anleggene som er bygd. Og her er de tegnet da med en influenssone 5 kilometer utenfor turbinene. Og det foregår jo voldsomme ting her rundt i Sirdal for eksempel. Det er foreslått et nytt anlegg oppi her nå som ikke er tegnet inn. Det er foreslått et her som ikke er tatt med. Alle de gule sånne som vi vet utbyggerne holder på å snakke litt med grunneiere og prøve å få i gang ting. Plutselig så dukker det opp etter hvor de sender inn en melding til NVE. Da først dukker det opp offentlig. Ellers så er de liksom under radaren og prøver å jobbe i det skjulte. Først med grunneiere og så med administrasjonen i kommunen. Hvis vi legger på synlighet da, på 20-30 kilometers avstand rundt alle anleggene, så blir det jo helt rødt og ugjenkjennelig egentlig. Og det borti Rogaland så er det jo det nå da. Her er Sognefjorden, og det er presset som er rundt Sognefjorden. Matre og Monalen Stølsheimen. Vi har på nordsiden av Sognefjorden, så er jo Høyanger, skal vi komme tilbake til. Der er det flere som er inne i bildet. 3 forskjellige anlegg som er foreslått her. Så det viser hvordan landskapet, hvordan Norge kan bli forandret hvis den får gjennomslag for alle de anleggene. Nordfjord, her er det jo trusselbildet både på land og på sjø, med Frøya Grunn, Olderveggen i fjerdestenene utenfor. Det er enda så det havvindprosjektene som er foreslått av områdene, det er enda lenger ut da. Her er Trøndelag. De grønnene her er bygd på Fosen. Her har vi da Storheia og Roan, de to prosjektene som da ikke har konsesjon per i dag. Men så har vi de der grågrønne her som ligger innover. Det er anlegg som er meldt inn og søkt om til NVE før, men som har fått avslag. Og de anleggene her da, for eksempel, de har fått avslag fordi at det ikke finnes noen nettilknytning.
Det er ikke noen plass å føre strømmen ut av området. Det kommer jo nå, eller har kommet en 420-linje ned til Åfjorden. Den er enda ikke bygd videre sørover. Men nå er det snakk om å føre en linje fra Steinkjer og Ångdalen og ut til Follafoss. Dermed har du plutselig muligheten til å begynne å koble på alle dem, og da dukker de opp av skuffa ganske fort, tenker jeg. I Nord-Norge så ser det sånn ut, og da har jeg fått lagt inn de fire områdene som skal utredes til havvind. I tillegg til alle de anleggene som er under oppseiling på land. Og den 420-linja nå da, som går oppover her og blir fullført i Skaidi. Og nå er det jo diskusjonen da, om skal den føres ut til Hammerfest, til Melkøya, og i tillegg skal den kjøres østover til Varangerbotn. For å kunne koble seg på og eventuelt legge til rette for ny vindkraft oppi her, sånn at den kraftproduksjonen oppi her da, kan kjøre sørover. Zoomer litt lenger inn, så ser vi hvor dramatisk det er. Her er jo Rastigaisa, eller Davi-anlegget, Norges største hvis det kommer. Her er svære saker. Det er litt vanskelig å presentere dimensjonene på sånne oversiktskart, for at det blir så smått. Zoomer vi enda litt lenger inn, så er det da 4-5 anlegg her som er veldig aktuelle per i dag. Som det er behandling. Det er Davi, som har vært det lenge. Så det er Digermulen, Laksefjorden og Sandfjellet som plutselig dukket opp i høst. Og så er det Rago 3 som ligger på nordsida der. Så vi skal komme tilbake igjen til noen av dem her. Men zoomer vi enda lenger inn, så ser vi liksom Nordkinnhalvøya. Hvordan skal det bli seende ut på nordspissen av Europa, opp i det arktiske strøket med den fantastiske naturen og helt særpreget. Det finner jo ikke det landskapet her noen annen plass. Men dette her er da det som det planlegges med nå. Da. Når det gjelder fysiske inngrep, så er det her et bilde fra Sørmarkfjellet før utbyggingen. Der er det underveis. Jeg må gå litt tilbake igjen så dere ser forskjellen her. Det er jo ganske tydelig at det er jo, inngrepene er jo formidabel. De er svære. Og det på flatmark og på morene og sånn, så er det kanskje enkelt å ta seg frem og legge en vei. Men oppe i fjellheimen i Norge, der de helst vil ha turbinene og der det er best vind, så er det kupert, og der må du sprenge, og du får skjæringer og fyllinger for å frakte da 80 meter, 70-80 meter lange turbinvinger innover i fjellet. Og det som da er veibanen, det er den hvite her. Men utenfor der så er det noe som da kalles for direkte eller arealinngrep. Og det er i henhold til NVE sin definisjon da. Det er veibanen pluss skulder, grøft og sånt. Men vi ser jo da at inngrepene her er jo faktisk vesentlig større. Men de gule arealet her, det blir ikke tatt med i regnskapet, fordi at det blir plastret med torv, dekket over med karbonrik myr og torv. Og dermed så gjør det bare vondt verre, egentlig. For å forstå størrelsen, da, så kan vi legge denne over Tromsø. Her har vi brua over til fastlandet. Her er Tromsø sentrum, og her er det inngrepene fra Sørmarkfjellet for å etablere de to turbinene her. Og så et litt annet, det er fra Roan, det er fysiske inngrepene på Roan for å etablere tre turbiner. Da ser vi det dekker omtrent hele Trondheim sentrum, midtbyen i Trondheim. Vi ser torget i Trondheim, det ligger her. Og det er ganske brutalt mye som skal ødelegges for å komme seg inn og få etablert den industrien. Her er et bilde som viser det skjæringen og fillingen på Sørmarkfjellet. Vi så i sted. På Frøya så det sånn ut, og det ble foretatt en sprengning her etter hvert, men vi skal se på de to turbiner her. Det skulle etableres en vei. Utenfor veien så er det noe som kalles for inngrepsgrense, og den er 30 meter bred i den zonen der, korridoren, og det er ikke tillatt å ha noe fysisk aktivitet utenfor inngrepsgrensa.
Utanfor der igjen så det noe som man kaller for arealbruksgrense. Det vil si at de kan stå fritt i at de justere traséene i terrenget når de tar seg fram innenfor den gule stipla linja. Og noen plasser så den ganske smal fordi at det kanskje noe vegetasjon og viktige ting å ta vare på, så at du får en liten begrensning da. Men det på en måte teorien. Og så ble det foretatt en sprengning her. Og det foregikk da uten matte, og nedslagene lå innenfor hele det blå området. I tillegg, 9 sekunder etter sprengningen, så datte ned en stein i det vattnet her. Det vil si at ytre nedslagsområdet da er faktisk 165 meter utenfor sprengningen. Og vi husker at det skal ikke være noen fysisk aktivitet i terrenget utenfor den inngrepsgrensen. Men sånn er det da det foregår, og NTE, nei, Trønder Energi, de sa at det var en helt normal sprengning. Jeg blei igjen med noen sånne litt sånn kjapt for å vise hva fysiske inngrep er for noen ting. Her er jeg på Geitfjellet. Sånn var det underveis. Og sånn ble det til slutt. Det er også på Geitfjellet før inngrepene kom og veiene ble etablert. Det er også Geitfjellet før og etter. Og der er de nye turveiene på Kvaløya, på Kvitfjell vindkraftanlegg. Og de sier jo det at anleggene de legges skånsomt i terrenget. Men vi vet jo at de skal jo helt opp på toppen for å få tak i mest mulig vind. Det er jo helt åpenbart. Det er også fra Kvitfjell, den turveien som går innover. Og fra Øyfjellet. De jobber midtvinters også for å komme seg fram på. Her er Sørmarkfjellet. Her er Geitfjellet. Her ser vi da at de har begynt å plastre fyllinger med torv som da tørker ut og smuldrer opp og skaper egentlig et CO2-utslipp. Det samme her, Geitfjellet. Her er Haramsøy. Der er i hvert fall mye torv som er grevd opp og frigjort. Der er Øyfjellet. Øyfjellet. Hvitfjell. Frøya, en må jo gjennom myr for å få til det her, så klimagassutslipp, det blir det i hvert fall. Der driver de dansemaskinene, og så ser vi Hitra anlegget bak der, på andre siden av fjorden. Så de fysiske inngrepene, da starter vi med en Ferrari. Det kan være litt morsomt å gjøre. Men den har dessverre fått seg noen riper i lakken, og jeg vil jo påstå at den bilen der ikke er ødelagt bil, men døra er ødelagt. Det må jo gjøre noe med det, for at det sånn kan ikke ha det. Men det inngrepet der, det er jo akkurat det samme inngrepet som er på Haramsøya. Gå tilbake igjen og se at sånn er det. Og vindkraftindustrien da, de sier jo det at arealet imellom her, det er jo ikke berørt. Altså de snakker hele tiden om hvor mange promille av planarealet blir direkte berørt. Og synes at det er interessant. Så de mener at det er uberørt det som ligger mellom inngrepene her. Det er jo den reelle størrelsen på de fysiske inngrepene da. Og på Kvitfjell så ser det sånn ut. Og ifølge vindkraftindustrien så er jo terrenget mellom her uberørt. Det er ikke påvirket av det arealet. Vi snakker om arealet til veibanen pluss skulder.
Sørmarkfjellet så er det bare det gule her som regnes inn i plussens skulder da, på den veibanen, som regnes inn i arealregnskapet som direkte inngrep. Og her ser vi da hvordan det plastres med torv for å dekke til. Og dette her fra, jeg tror det var enten Storie eller Geitfjellet kanskje. Dere ser noen maskiner nedi her, det vel en doser der og en gravemaskin der. Det ganske svære ting, og det arealet her, det et masseuttak. Og det inngår ikke i NVE sitt arealregnskap. Så når dere ser de der promilleanslagene, så er det arealet der ikke med. Og så kan vi gå inn på andre arealbegreper da, som planarealet. Det er det andre arealet som ofte blir brukt da. Og planarealet, de blir veldig flinke til å dra langt inn og rundt turbinene for å unngå at det skal bli så stort. Så sånn da høres det ut som at arealet inni her og inni der ikke blir berørt av utbyggingen. Her er på Okla. Planområdet, det var opprinnelig planlagt turbiner bortover her, men de var tatt bort fra plan. Men planområdet, det er ofte at det ikke har med seg anleggsveien som går opp. Så det inngrepet her opp gjennom det er da ikke med i planarealet til selve vindkraftmerket. Og planarealet til vindkraft, da, det har jo nå faktisk passert arealbruken til fritidsbebyggelse i Norge. Det gjorde nok det nå når de siste turbinene kom i løpet av fjoråret. Så ble det planarealet til vindkraft det større enn arealbeslaget til hytte- og fritidsbebyggelse. Og da er det SSB sin statistikk som vi legger til grunn her. Da. Dominans er et begrep som NVE og Miljødirektoratet bruker, men som de aldri tegner kart på. Men det gjør vi da. Så totaldominans, det er da 3 ganger turbinhøyden. Det beskriver da et areal som blir helt fullstendig dominert av inngrepene og av turbinene og den høyden de har. Utenfor totaldominansen så er det et areal som kalles for ytre visuelle dominanssone. Det er jo litt sånn mildere på en måte påvirket, men det er fortsatt dominert av anlegget, og det er 8-10 ganger turbinhøyden i avstand. Det blir jo liksom bare for å få en slags fornemmelse av hvor store areal som blir påvirket og influert av det turbinene som reiser seg veldig høyt opp da. Og for eksempel på Tysvær så vil det se sånn ut. All med byggelsen rundt her vil jo da på en måte bli mer større eller mindre grad påvirket, og vi vet jo da hvor de sliter med støy rundt Tysvær. Og rundt Tysvær så har jo både Gismarvik og Dalbygda er jo anlegg som er bygd og kommet. Her oppe i Kvaløya utenfor Tromsø, der er det Kvitfjell og Rødfjell anlegget. Vi skal se flere kart fra der senere. Der er Øyfjellet, hatt med Morsjøen. Vi har Morsjøen ned til høyre her. Det er jo ganske stor stålindustri her, og vindkraftanlegget her, og det har vært med på å finansiere Helgelandstrappa for liksom også å bidra litt tilbake. Og det er ganske svære saker da, som dominerer store areal. Og dess lenger unna vi kommer, dess mindre påvirket blir jo av det, og anleggene kan jo være teoretisk synlige, så på Frøya så ser vi jo godt anleggene inn på Fosen, 7 mil unna, 70 kilometer ser vi det. Det er ikke at det dominerer seg voldsomt å bli så plaget av det, men sånn teoretisk så er det jo det, sånn at er du tett innpå, så er du sterkt berørt, og så blir jo det gradvis mindre og mindre da. Og det er anlegget som er planlagt ut på Vikna, med en synlighet her da, tegnet opp til 20 kilometer, men NVE sier at den skal beregne og vise synligheten opp til 30 kilometers avstand. Og Vikna som ligger her, det er jo ikke alene, men det er planer om havvind ute her. Bondhammerfjellet er bygd. Innvårfjellet ble jo nå ikke forlenget frist, så det kommer jo ikke, men Sørmarkfjellet ligger jo her. Sånn at er det ut på Polde her, så er det mange anlegg rundt det da som overlapper hverandre. Og når Miljødirektoratet beregner arealbruk for NVE, så
regner de ikke med overlapp. Om du ser ett eller åtte anlegg samtidig, det spiller ingen rolle, det bare arealet regnes bare en gang da. Så der er vi litt sånn uenige på en måte om arealstatistikken. På Øyfjellet så ligger jo det her og vil være synlig i både 10, 20 og 30 kilometers avstand og enda mer. Og anlegget der, det påvirker ikke bare Øyfjellet og det områdene der, men også alle fjellområdene som ligger rundt. Så når du krabber opp fra Sandnessjøen, opp på de sju søstre, så dukker du over kanten, så ser du da plutselig turbinene 10 kilometer unna. Da vi vindkraftanlegg oppi her, det er jo ganske flatt, her oppe i Finnmark. Vi har lakseelv her. Det vil jo være synlig i veldig store avstander, men det er jo terrenget som avgjør da om det er synlig eller ikke, og i hvor stor grad det blir berørt. Støy, der har han seg igjen. Der bruker bestandig utbyggeren sine støykart for å så, på en måte, vise konsekvensen. Her er det 50 decibel. Der er det 45 decibel, og det er grensen for boligbebyggelse. Her er det ikke tillatt å ha bolig eller fritidshus i de gule områdene fordi støyen er for høy. Da ser vi hvor millimeter presisjon det prosjekteres med, da. 10 meter unna bolighuset, ok, da er det lov. Men det er jo ikke en eksakt vitenskap det her. Det gir jo bare et grovt bilde, og det er nok litt, sånn, litt for teoretisk brukt akkurat i dere kartene her. Men så har du da 40 decibel som er myndighetene sin grense for rekreasjon og friluftsliv, sånn at alt innenfor her er da uegnet til rekreasjon og friluftsliv på grunn av støyen fra turbinene. Og ser vi på Øyfjellet da, så viser støykartene til utbyggeren de støysonene her, sånn at alt det grønne her nå da, det er uegnet til rekreasjon og friluftsliv bare på grunn av støyen. Så kommer det alt det andre i tillegg. Og da kan vi bruke de der støykartene til mange forskjellige anlegg for å stipulere hvor store avstander snakker vi om. Og på Øyfjellet da, så er den 45 decibel, den 1,2 kilometer avstand til turbinene som grovt sett. Og 40 decibel da, som er rekreasjon, det er faktisk bortimot 3 kilometer avstand. Og det kan vi bruke. Vi kan også gjøre det samme øvelsen på mange andre anlegg, store og små, for å så finne sånn typiske avstander. Sånn at vi ganske tidlig da, kan se konsekvensen av det de foreslår. Og helt konkret da, så har vi Storeia her. Det er svære, det er vanskelig å fatte hvor store areal som blir påvirket av de anleggene. Der er Roan. Og hvis vi flytter alle vindkraftanleggene på Fosen, og så trekker de ned til Trondheim, som ligger her nå, da, ser vi hvor store areal på Fosen som nå er ødelagt i forhold til rekreasjon og friluftsliv. Det kommer reindrifter, ja, de sliter jo så klart, men også vi andre har store interesser av å på en måte bevare rekreasjonsområder. Her ser vi et bilde av hvor store areal som går tapt i forhold til rekreasjon og friluftsliv. Ute vi i Storheia og Roan rundt Oslo, da. Vi har Oslo sentrum her nede. Da er det er ganske svære areal for de to anleggene som er bygd uten konsesjon. Kan flytte til Bergen. Vi har Bergen sentrum oppi her. Da ser vi litt dimensjonen på inngrepet og konsekvensene av det. Og på Vardafjell for eksempel, så har de da gitt noen økonomisk kompensasjon til dem som ligger innenfor den gule støysonen der det egentlig er folk til folkehelse, så er det ikke vil det være plagsomt for veldig mange som bor så tett på det. Så der har de kjøpt seg fri fra folkehelse. Skyggekast, det er litt vanskelig også å forklare, men det er jo den grense på 8 timer i året. Innenfor det røde her er det da, kan det være teoretisk i snitt da, skyggekast 8 timer i året. Så da blir det over grenseverdien for bolig og boligbebyggelse og fritidshus. Ubehagelig vær der da. Og skal vi se om det er fra Frøya. Det viser anlegget på der, og det er ganske slitsomt å være i områder
som har sånn pulserende virkning da. Så over på iskast. Det handler jo i hvert fall om liv og helse. Og der er iskastvarslet for Fosen da 5. desember 2022. Det var ikke helt tilfeldig valgt at jeg tok den, men her er det jo da en type varsel. Og det er veldig få anlegg i Norge som har den type varsel på nettet. Du kan gå inn på nettadresse og se om det er trygt å gå på Storheia de neste 4, 8, 12, 16 timene. Her oppdateres hver fjerde time. Og da er det grønt, gult, rødt. Og det er ingen som vet hvor de nettadressene er, og det er ingen som bruker det. På Storheia, Kvitfjell og Rødfjell, så er det ganske bra, godt varsel som viser i forhold til vindretningen, og hvor store områder som det er fare for iskastet. Og her er jo en vindretning fra sør-øst, for at det kastes mot nordvest. Og den teoretiske sikkerhetsavstanden rundt turbinene er det blåe her, og det viser jo at det er helt ufremkommelig på fjellet når det er iskast. Men her skal reingjeterne da, her er vinterbeite til rein, og da må de oppi her kanskje hvis reinen holder seg oppi det området. I den utredningen til iskast for Kvitfjell og Rødfjell, så sto det da at snøskuterne burde utstyres med tak for å kunne ferdes i området. Her er på Storheia som viser iskastområdene, nedfallet og fareområdet her. Og i tillegg til iskast da, så må du jo ta hensyn til terrenget. Det er jo mange områder det er så bratt at det er ufremkommelig. Sånn at de der naturlige traséene for å gå på ski og bevege seg, enten til mennesker eller dyr, de vil jo bli blokkert både av terrenget, men også av iskastfaren da, i store deler av året, vinteren. Her er det samme på Øyfjellet. På Haramsøya så er det gjort en utredning da, og der har du jo skrenka for eksempel, så her er kastelengden 600 meter. Og på Haramsøya så har de jobbet ganske aktivt for å få et ordentlig varsel, men det får de ikke. De har pushet på både utbyggeren og NVE, og det siste svaret de fikk nå i vinter, det var at nei, det er opp til hver enkelt å ferdes trygt. Så man må sette seg inn i og følge med på om det er fare for iskast eller ikke. Og hvordan i alle dager skal du bor borti her da, og skal opp på fjellet, vet du om det var tåke i natt, og hvor mange grader er det 350 meter oppe på fjellet når du selv bor nærme sjøen. Så det er med livet som innsatsen, de omtrent drar der av og til, men de har jo vært i fjor vinter, så drev de og registrert iskast, og de fant jo da 19 episoder med iskast i fjorvinter, mens utredningen til Kjell Vindteknikk oppgir 2,5. Og selv om jeg blir konfrontert med de tallene og den dokumentasjonen, så bryr de seg ikke om det. Det er opp til hver enkelt. De ansatte i vindkraftverket, de har jo da blitt kurset i iskastfare og vurdering av den, og de bruker hjelm når de går i området. Men turfolk, de skal ta vare på seg selv. Her de legger seg jo is ofte på forkant av vingene. Folkehelse, der hopper jeg litt kjapt over, men det er jo åpenbart at det totale bildet om hvordan dette påvirker hos menneskene, det er dårlig kartlagt, og blant annet på støy og på infralyd og så videre og så videre. Så bare sånn kort her nå, det at vi bør egentlig kreve at det gjør en bredere utredning på det før den setter i gang noe mer. Så det er forurensing. Det er jo både slitasje fra turbinene, men det er også under bygging med skjæring av fylling og alt mulig sånt, men det er også faren for kollaps, at turbinene rett og slett kollapser dette. Ja, det gjør de jo av og til, det er ikke noe nytt. Og i Trøndelag så har det vært 4 oljelekkasjer siste halvandet året. Og den oljelekkasjen, den vil jo da bli spredd med vind, og da er det fremherskende vindretning, sånn som her da, på Haramsøya, som er
spesielt fra sørvest og nordøst over, så vil jo da oljelekkasje her kunne drives langt utover bebyggelsen og sånn før det når bakken. Oljelekkasje kan jo gjerne foregå når det litt kraftig vind. Her tilsvarende på Guleslettene. Det var bort med her, det var en turbin som hadde en kraftig lekkasje, og det var en som kom syklende forbi og sa at den ble dusjet av olje når den for forbi. Og det fer jo da ut i drikkevannskilder nordover, for her er 90% av vindretningen kommer rett fra sør, så det her er jo størst sjanse for spredning nordover da. Men de forsøkte å beskytte drikkevannskilden sin den gangen, og startet med at det skulle være en 500 meter lang bufferzone inn til drikkevannskilden, som er det blå. Men så var det et stort press for oss å redusere den, og da ble det forslag om 200 meter, men det endte opp med at NVE godkjente 100 meter bufferzone fra drikkevannskilden til turbinene som står da helt på kanten. Og der, her ser vi litt dårlig kanskje å se det fort her, men her er ulike drikkevannskilder eller nedslagsfeltet, store elver, Norddalsvatnet, som det er jo vanninntak her, da, for eksempel ned til næringsindustri og sånt. Så det er jo litt betenkelig. Og det som skjer oppe i Finnmark nå da, på Raggo 3, Raggo 1 og 2 er jo allerede bygd. De står jo i Veddalselva og Stordalselva, som er reserve drikkevannskilde til Berlevåg. Men nå planlegger man da et tredje utbyggingstrinn som rett og slett står i rett i drikkevannskilden. Så en lekkasje og et uheld her, det vil jo da, får du hydraulikolje ned i drikkevannet her, så er da katastrofe for Berlevåg og næringsmiddelindustrien der, for eksempel, og folkene som bor der. Da er jo den ødelagt. Så det at myndighetene aksepterer det og tørs, og rett og slett bare å slippe det helt løst, det forstår jeg rett og slett ikke. Og i Stordalselva da, så er det en helt unik sjørøyebestand som har tatt seg veldig opp, og det er en genetisk egen art som du ikke har andre plasser. Friluftsliv. Der har vi da Vardafjellet igjen. Det er jo ganske utbygde områder, kulturlandskap, flott. Her oppe var en flott beitelandskap med stengjerder og stier og nedbeitet gress og einerkvister som sånn her og der. Veldig flott landskap, så det var en tursti som gikk over fjellet, og det er jo da helt ødelagt. Det er ikke noe interessant å gå den turstien lenger, så klart. Og som vi så i sted, da, et anlegg kan jo da påvirke opplevelsen og friluftslivet i ganske store områder rundt seg, ikke bare innenfor planområdet. Og i Ofoten, Narvik-området, så er det nå da foreslått et vindkraftanlegg som blokkere da de ferdselsårene innover forbi skogvatnet og til Pauro og hytta som ligger innpå der. Og det er jo et veldig flott friluftsområde. Kulturminne, spørsmålet om det er noe mye verd, og det var det i hvert fall ikke på Sørøya. Vi har Melkøya her nå da, og så har vi Sørøya her. Der ble det bygd et anlegg i Dønnesfjord. Det ble plantet rett opp i et rikt fornminneområde av fangstanlegg. Det var rein da, som var tema. Og det er ledegjære, boplasser, og kokegroper, og varderekker, og sperregjære, og så videre, ildsteder. Så dette kunne faktisk ha blitt et fantastisk kulturlandskap, eller for å vise fram en fangsthistorie. Men der fikk de da lov til, Riksantikvaren brukt ett døgn på å godkjenne søknaden. Fra den ble sendt inn med e-post, så kom en e-post tilbake dagen etter med en godkjenning. Så hvordan alle dager i det prosessen foregår, da, her skal du lure deg gjennom her med en sånn 5 meters avstand. Og det er jo det er skremmende at det går an å behandle kulturminner. Det handler ikke om bare om fysiske avstand på 5 meter, men det handler om hele landskapet som er et kulturminne. Fantastisk flott. Sånn er det på Vistrevikene også. Og det er en steinsetting utpå der som
som vi så bildet av, som liksom har et landskap rundt seg, og de etablerer da, foreslår seg en vindkraftanlegg som ligger rundt det landskapet. Og Finnskogleden, den går gjennom et anlegg. Her var man nødt til å legge om den mange hundre år gamle Finnskogleden som gikk gjennom. Hula-området er jo da kulturhisk landskap og nasjonal interesse, og der oppe i Storfjord så foreslår de å legge det rett oppi et sånt område. Rastigaisa, og hellige, massevis av hellige fjell for samene oppe i det området her, og det handler om hele landskapet, og ikke bare den fysiske biten av det, men hele landskapskarakteren. Natur- og landskapsvern, der på Ytre Vikna for eksempel, så er det verdifulle kystlynghøyer som en foreslår et anlegg oppi, og med svært viktige naturtyper som er kartlagt, men det er jo på en måte, hvordan blir det verdsatt i en sånn totalbetraktning? Og på Haramsøya så er det jo landskaps-naturreservat i fuglefjell og hele det grunne sjøområdet her. Men den gangen så flyttet den faktisk fredningsgrensa herifra og ut dit, sånn at den fikk til å ta med seg den siste turbinen. Og inngrepsfri natur, det oppe i Finnmark så har vi jo de største områdene, og der er det Norges nest største sammenhengende inngrepsfrie, eller villmarkspreget areal, som det kalles da. Der foreslås det å etablere Rastigaisa, eller Davi vindkraftverk nord for Rastigaisa, som er det fjellet som ligger her. Davi, det er bare egentlig et ord som betyr nord mot nord, så det er ikke noe stedsnavn egentlig. Så er det et flyfoto da, av det golde landskapet, men som et landskapskarakter som du ikke finner andre plasser enn langt nord oppe i Nordkalotten på Finnmark. Og på Nordkinn da, så er det akkurat det samme som foregår. Her skal jeg komme nord, der er det foreslått et anlegg, Laksefjorden, og også da Sandfjellet nå da. På Posen så de røde flekkene, det som gradvis blir spist opp gjennom årene. Og Storhea ligger jo her, og Roan ligger der, og påvirker inngrepsfrie natur i den grad det er igjen. Og oppe i Finnmark da, så er alle de vindkraftsanleggene som er foreslått, de vil jo da rasere en sånn natur, og 10 ganger mer enn Norge mistet i en 10-årsperiode er foreslått rasert oppi her da. Og vi ser litt størrelsesforholdene her. Det grønne, det som gikk tapt i Norge, fra 1988 til 2018, altså over en 30-årsperiode, gikk det grønne her tapt. Men oppe i Finnmark så foreslås det nå da å ødelegge så mye inngrepsfri natur. Altså, tolkingen av inngrepsfri, den gjør ikke inngrepsfri, men den gjør aktiv bruk egentlig til reindrift, sånn at den er ikke inngrepsfri sånn egentlig, men den er jo faktisk i bruk også. Så her er det som var tapt i Norge i en 5-årsperiode, sammenlignet med det enkelte anleggene som er foreslått. Så Davi-anlegget, som er det her, det ser vi bare det anlegget vil da ødelegge mye mer enn hele Norge tapt i en 5-årsperiode. Så foreslår den av anleggene, det skal jo restaureres etterpå. Og da er det på Havøygavlen så ble jo turbinene plukket ned i forrige fjor og satt opp igjen på nye plasser. Sånn at det gule her som var inngrep før, det blir da plastret over, og så blir det gjort nye inngrep fordi at den ønsker å flytte turbinene. Og på Gjerskin så har jeg mot Nina har jo drevet med forskning på naturrestaurering, og på sånn flat morenegrunn som det her, så vil jeg jo tro at det er ganske enkelt å drive den typen restaurering. Men hvordan jeg alle dager skal klare å gjøre det her oppe i fjellheimen, der det er sprengt sunk. Storøya for eksempel er jo da like stort som skytefeltet på Gjerskin. Det er en tidkrevende prosess å få vegetasjon tilbake igjen, i hvert fall i forhold til reinbeite, så tar det tid, en veldig lang tid før den vegetasjonen er tilbake igjen og på en måte har en verdi. Da. Så for reindrift da, så kan vi snakke litt om Fosen. Da. Det blå her, det er vinterbeite som er det kritiske. Og
Storheia som ligger jo midt oppe i vinterbeiteområdet der, og det gjør også Roan der. Men så ser vi jo fort at her er det faktisk fem andre anlegg som også ligger i vinterbeite til reindriften på Fosen. Så det er ikke bare de to som er en utfordring, men summen av det her er jo det som gjør at det bikker over. Og så ser vi da inn mot Steinkjer, det jeg nevnte tidligere med kraftlinja som er foreslått til Follafoss, så er det da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 anlegg som er stoppet, men som noen av dem kan komme tilbake igjen hvis de får en nettilknytning. For de også ligger jo da faktisk i vinterbeite til rein da. Her er situasjonen på Øyfjellet der trekkrutene og flyttleiene går da gjennom det området her. Vi ser det gule her. Noen ganger så kan de dra på vattnet, men hvis vattnet er usikkert, så må de opp på fjellet og trekke gjennom her. Så det er kjernen i problemet. Så har Troms Kraftlag da foreslått eller jobbet med en mulighetsstudie oppe i Nord-Troms, og har da nå utkrystallisert fire anlegg som ligger i ulike reinbeitedistrikt, og ulike trekkleier og flyttleier for rein. Her er vårbeite som er kritisk da, for kalving for eksempel, og simlene trekker jo veldig fort unna sånne forstyrrende element. I hvert fall 5 kilometer avstand er veldig påviselig at de trekker seg unna, en sånn tendens å holde seg unna da. Og det er både lyden og bevegelsene som forstyrrer rein sitt bevegelsesmønster. Og da må de kanskje trekke til andre områder som ikke er så godt egnet til kalving for eksempel. Sommerbeite ligger jo gjerne høyt til fjells for å lufte seg og komme seg unna insekt og åte. Der er høstbeite, og så er det vinterbeite. Der ser vi jo for eksempel at reindrifta i Storfjord og Kåfjord vil være sterkt påvirket av de anleggene der, mens her har jo ingen påvirkning på vinterbeite for eksempel. Eksempel på ulike anlegg, Sjonfjellet som det er utenfor Mo i Rana som er foreslått. Det er da turbiner opp på fjellet, fantastisk flott landskap. Nesten har vi ute på tuppen der, dominanssonene og 5 kilometer avstand. Og det ligger jo her da, Mo i Rana ligger jo inn her, ja. Men det er ikke bare det anlegget, her er synligheten. Det var jo planlagt andre anlegg, eller foreslått også. Der ligger Øyfjellet nedi. Det er foreslått Trænafjorden, Selvær, Træna Vest. Altså Helgeland, fantastiske landskapet, kan bli veldig sterkt preget av alt det som ligger på trappene da, og er foreslått. Så dere hører kanskje ikke noen musikk og sånn her, dere, men vi kan prøve å vise hvordan det kan bli oppe på fjellet der hvis vindkraftindustrien får lov til å ta seg frem oppå der. Turbinene blir tegnet i omtrent den høyden som er aktuell. Og de gjør jo noen ting med menneskene som bor der og har den der trusselen der hengende over seg med den utsikten og vant til å ferdes på fjellet der og har det liksom. Det blir veldig sånn personlig belastning for dem som bor i sånne områder som har det hengende over seg. Ja, stoppen der. Jeg tror dere har skjønt poenget der. Så oppe i Fauske så var det også da i fjor, for et års tid siden, var det foreslått fire anlegg, Fauske og Sørfold kommune. Det var da spørsmål om også å etablere en stålfabrikk i Sørfold, basert på, koblet litt opp imot vindkraften. Og det var anlegg som planlagt tett opp til Nasjonalparka og Blåmannsisen rundt her, Sullis har vi nedi her. Fauske ligger bort til venstre, og det var svære anlegg, og det var mye mer kraftproduksjon som de foreslo enn det som faktisk er mulig å produsere innenfor. Så det er en film som viser litt omfanget av de inngrepene som har foreslått det.
Bodø ligger helt ut til venstre der. Så ligger Rago nasjonalpark bak. Vi har storslagne fjellområder som er verdiløse når man tenker. Jeg foreslår noe sånt. Jeg forstår ikke at det går an. Hele de områdene der var innenfor de planarealene som var foreslått. Utbygd med vindkraft. Det er en litt lengre film. Men da går vi videre oppover til Ofoten og Narvik som ligger her. Det var det for et års tid siden, så var det foreslått, alle de anleggene her var foreslått av næringsselskapet til vindkraft. Og det endte opp med nå da, at i den kommuneplanen som er foreslått, det er Skogvatnet som ligger ned der, Kjørris som ligger her, og Nygårdsfjellet, det er det som står igjen som forslag i kommuneplanen. Og det også ligger jo i inngrepsfri natur. Rundt Narvik så var det faktisk foreslått anlegg så omfattende som dette her da. Og lengre sør, så inn mot grensa, så var det Skogvatnet og Geitvatnet, Frostisen. Her ligger Stetinen som er Norges nasjonalfjell innpå. Og hvis du, altså jeg har vært oppe på toppen der, så jeg vet hvor flott det er. Og når vi kom gående oppover og bekket over kanten, så kikket innover mot Frostisen. Det var en helt fantastisk utsikt, men det her var det da foreslått et vindkraftanlegg inn. I Lofoten og Vesterålen så er det også foreslått havvindprosjekt i Hadselfjorden som ligger her. Det blir også midt oppe i en nasjonalhelligdom, for å si det sånn. Og det hadde omfanget her, både ut på havet og ble også foreslått ting på land. På Sørøya så ble det foreslått et anlegg med Akkarfjorden. Med iskast så ville det ha blitt sånn som dette her, og kunne blitt slående sånn ut da fra Akkarfjorden. I Nord-Troms så var det jo de fire anleggene som viste i sted. De har også sin synlighet, eller potensiell avstand for synlighet, og inngrepsfri natur, og iskast. Og når du zoomer litt inn på det da, så vil det være ganske omfattende, svære anlegg som blir foreslått. Dette her er fordelt på to kommuner, sånn at når Troms Kraft er i Storfjord, så viser de bare ene halvparten, og når de er i Kåfjord, så viser de bare den andre halvparten. Og de viser ikke hele anlegget samlet. Det er jo for å bagatellisere størrelsen og inngrepene. Der er Davie og den synligheten i det litt åpne landskapet, så er jo faktisk, du ser jo Rastigheisa fra Varangerhalvøya. Da vil du også se turbinene. Og det påvirker veldig mye, blant annet sommerbeite og trekkleia, og vil ha stor konsekvens. Her er da vi vindkraftanlegg, og størrelsen på det sammenlignet med Alta kraftverk. Så vi ser hvor voldsomt mye større og større areal som blir påvirket, selv om Alta kraftverket var like dramatisk for reindrifta og kulturen rundt her, så er jo det et areal som er vesentlig mindre. Det må vi si at David vil jo sannsynligvis da produsere dobbelt så mye kraft som Alta kraftverket, men likevel så er jo arealbeslaget vesentlig større på en litt annen måte da. Og der er David sånn som det ligger nå i dag da, med det steinlandskapet og en helt spesiell vegetasjon, og turbinene er plassert innenfor de områdene hvor de er tegnet. Og de er jo ikke synlige om natta, men det vil jo i aller høyeste grad det blinkende varsellysene høyintense. De er jo såpass høy at det blir ganske kraftig lys da, som blinker døgnet rundt. Og hele vinterhalvåret vil jo se sånn ut, og det vil jo være synlig i veldig lengre avstand enn det visuelle på dagtid. Og her er jeg fra Sunnfjord. Foreslått nå, det er tre forskjellige anlegg som er foreslått i Sunnfjord. Det ene er større enn det andre, og Fred Olsen topper hele bildet. Det å bli der utbygd, så vil jo støysonene basert på Øyfjellet sine støyavstander bli dominert svært av området.
Og det jo da foreslått i det blåe her, som er drikkevannskilden til Høyanger. Det grønne her er hoveddrikkevann, og det blå er reservedrikkevann. Og det minste anlegget da, det ligger jo her, mens Fred Olsen foreslår anlegget ligger langt bortover til høyre. Der ja, så kom vi til litt sånn statistikk. Og da, basert på det vi har tegnet og sånn, så kan vi sette opp en arealstatistikk. Hvor stort areal, totaldominans og støy og så videre som vi trenger for oss å produsere 1 terawattime i gjennomsnitt. Og det myndighetene snakker om, det er jo at for å, det er jo gitt konsesjon til 24 terawatt utbygging, og da har det for regjeringen at det da vil beslaglegge 450 kvadratkilometer på sin hjemmeside. Men det, den er så gammel, den står nå det fortsatt, men planarealet i realiteten 845. Mens det ytre visuelle dominanssonen for eksempel er på 2000, støy 45 decibel er på 1500 kvadratkilometer, og støy 40 decibel vil beslage 3000 kvadratkilometer. Så for å så forstå omfanget av vindkraftutbygging, så må man være mye mer nyansert, og ikke bare snakke om direkte inngrep og planareal, som er bare som tull. Planarealet har vi sett tidligere, det har jo nå blitt større enn hyttebygging og fritidshus i Norge. Men planarealet per terawatt, det hopper og spredt sånn som dette her, opp og ned på hvert eneste anlegg. Så det er ikke noe sånn entydig arealbegrep som en, som på en måte, det blir veldig sånn teoretisk tilnærming da. Og gi svaret egentlig på ingenting. Vi kan se litt på turbinstørrelsene. På Smøla så de, noen av de første turbinene i Norge, de var jo på, her er 117 meter lengst til venstre. På Haramsøya så er det 4,2, og dette her er jo den sånn mest typiske turbinstørrelsen i Norge. 4,2 megawatt og 150 meter høyt. Så på Høyfjellet så kom det da turbiner på 200 meter, og det er vel oppe i 220, cirka de største i Norge. Men oppe i Salten så var det da foreslått turbiner om rundt 250 meter. Her er jo fra Trondheim med Tyholttårnet. Det ble laget i forbindelse med Fauske og det anlegget der, og det er Tower Hotel Fauske som var planlagt oppi der. Da. Det er liksom så høyt, men det blir jo liten i forhold til det som var foreslått. Da. Og på Haramsøy så var det, det startet jo veldig ofte mange anlegg som startet med små turbiner. På Haramsøy så var det de to til venstre som var foreslått, en plass imellom. Og så var det da i 2008 så var det den størrelsen som var foreslått, og da var det 30 meter fra bakken og opp til turbinringen. Men så var det bygd turbiner som sveiper bare 14 meter over terrenget. På enkelte plasser så stiger det og skutt litt inn i terrenget, sånn at det er kanskje bare en 6-7 meter fra terrenget opp til turbinspissen, som passer med 250 km i timen. Og her er da høydene, eller størrelsene på turbinene i Norge. De eldste er til venstre, og de nyeste langt til høyre. Så vi ser at turbinene steg jo ganske fort opp til rundt 4 megawatt og lå veldig stabilt her, så har vi enkelte som da er litt større oppe i 5,5. Nå snakkes det jo om 8, 9, 10 megawatt store turbiner på land. Da er det oppe i her en plass. Effekten, altså utbyggeren, de sier at nå har det skjedd en voldsom utvikling på turbinene, sånn at vi får veldig mye mer strøm ut av turbinene. Men det er helt feil. Her er forholdet mellom installert effekt og produsert energi. En slags produksjonsfaktor, da, gigawatt-timer delt på megawatt. Og vi ser at det, fra 2011 da, og fremover så har det ikke utviklet seg. Du får ikke mer kraft ut av en turbin på 4,2 megawatt i dag enn den gjorde for 10 år siden. Så det er på stedet hvil. Og sveipehøyden over terreng er ganske interessant, blant annet i forhold til flaggemus, i forhold til fugler, også i forhold til oss som er i nærheten. På Haramsøy så er det da 14 meter, desidert laveste sveipehøyden. Og det er faktisk noen som er over 70 meter høyt, og det, da blir det ganske høye turbiner, da, der du har en liten propell på toppen.
Her ser vi hvor små menneskene er på Haramsøya i forhold til den sveipehøyden, som er bare 14 meter over. Så her går de på Haramsøya, som er tvunget da, til å gå forbi turbinene. Du kan ikke gå utafor og dyrke mark og alt mulig sånn. Så du er nødt til å gå forbi turbinene. Og her kommer da den vingen da, i 200-250 km i timen. Og det er mange som føler seg ubehag og tør ikke gå på fjellet lenger fordi at det er så ubehagelig å være der. Så der er det turområdet til dem som bor på Haramsøy. Litt mer statistikk, begynner nærmest nå. Hvordan produserer vindkraften? Jo, det er sånn. Her er på Haramsøya. Her er produksjonsstatistikk fra 2022, time for time. Og vi ser at plutselig så blåser det, og det er full produksjon, og plutselig så er det ingen produksjon. Går litt opp og ned. Og her ser vi da at turbinene sto jo faktisk stille i 6-7 uker. Nei, 5 uker var det, i mai i fjor. Og den røde pila viser hvilket tidsintervall de søkte etter døde fugler da, hver 14. dag, riktignok. Men da var det jo ingen funn her. De fant ingen døde fugler når det sto stilt. Men dette her, industrien kan jo ikke basere seg på den leveransen her. Og nå sier jo myndighetene også at vi har nådd en kritisk nivå på å putte mer ustabil kraft inn i kraftnettet vårt. For vi takler det ikke. Vi må være i stand til å takle de periodene hvor det ikke er strøm, vindkraft og solkraft. Og da må vi ha reservekraft i den perioden. Og f.eks. oppe i Berlevåg, da, som vi kikka på i sted, så er det snakk om å etablere en industri der som trenger 300 megawatt effekt. Om den er helt konstant gjennom døgnet og uka, eller om den svinger litt, det kan jo være så, men det varierer litt. Men hvis en skal ha mange industribedrifter som trenger konstant kraft, batterifabrikker, datalagre og sånn, trenger konstant effekt. Og her er Raggo 1 og 2, leveransen fra det anlegget i fjor. De to første byggetrinnene. Her er den leveransen. Og det vil si at alt er grønne her. Det er jo da kraft som de trenger, i tillegg til den vindkraften som hopper spredt. Hvis vi bygger Raggo 3 og skalerer opp den produksjonen, så ser det sånn ut. Så selv om de oppe i Berlevåg da får Raggo 1, 2 og 3, så er det altfor lite vindkraft til å dekke opp det behovet som Green Ammonia tenker seg etablert i Berlevåg. Og du må jo fortsatt ha 300 megawatt effekt tilgjengelig til enhver tid for å takle når det ikke blåser. Og hvem skal produsere den, og hva koster den balansekraften? Hvem skal ta den kostnaden, og hvor kommer den ifra? Det er noe med helhetsbildet her som en egentlig har ikke tatt alvorlig nok, da. Så i Mosjøen, da, som baserer seg på vindkraft fra Øyfjellet, der er inngått en 15-årsavtale. Der er produksjonen i fjor på Øyfjellet, og den var jo under. Den hadde jo en frist til å starte opp 1.1, og det var noe så som så fram til 29.9. i fjor. Da var alle 72 turbinene i full drift. Sånn at dette gir jo da et riktig bilde på det som vi kan forvente fremover. Hvis vi plukker ut en uke, da, uke 45, når alle turbinene er i full sving, så ser vi at på mandags formiddagen så var det ingen vind. Så plutselig så begynner det å blåse, og så ble det vindstilt natt til tirsdag. Og så var det litt en god periode med litt vind. Men så ble det plutselig vindstilt på torsdagen igjen, osv. Det er time for time. Egentlig så er krafta avhengig av sekund på sekund, da, for å opprettholde frekvensen og sånn. Og så sier jo noen at det blåser jo alltid noen plass i Norge. Det er ikke vindstilt overalt. Her er et bilde av alle vindkraftanlegg i hele Norge i den samme uke 45. Så putter Øyfjellet inn her, da, samme uka som vi så i sted, så ser vi hvor stort bidrag det er fra Øyfjellet vindkraftanlegg i den samme perioden. Og som et eksempel så kan vi se på Hammerfest igjen, som vi så på i sted. Der er oppgitt energibehovet 5,9 terawatt og en effekt på 677.
Sånn at den røde linja på toppen, det den effekten. Altså, og melkøya, klart, den har en stabilt behov for kraft, så du kan ikke svinge opp og ned. Hvis vi da legger inn all vindkraftproduksjon i Finnmark per i dag, time for time, så vil den dekke opp dette her. Alt det grønne er det av reservekraft for å betjene kraftbehovet i Hammerfest. Hvis vi legger inn all produksjon i hele Nord-Norge, så ser det sånn ut. Fortsatt så har vi behov for reservekraft som dekker opp hele effekten. På Fakken, der er det møte i dag faktisk, der de kommunen og utbyggerne, det er som folkemøte, informasjonsmøte. Der er det en installert effekt på 54 megawatt, og det på eksisterende anlegg. Og når de søkte, så søkte de om, og de sa de skulle produsere 204 gigawatt timer. I konsesjonssøknaden så blir det redusert til 180 gigawatt timer. Mens i dag da, så oppgir Tromskraft en forventet produksjon på 139. Men den reelle produksjonen er 130. Og her ønsker de da å utvide det anlegget her. Og mer enn doble størrelsen på det. Og det viser jo helt tydelig at dette her er så ustabilt at det er nesten rart at de satser på det da. Og her viser Fakken produksjonen i uke 39 i fjor. Plutselig så detter det rett ned, og da må det ha balansekraft og så kjøre inn for å så opprettholde en stabil situasjon. Og hvis en fordeler effekten i Fakken, da, så ser vi at i 37 dager så blåser det ingenting. I halvparten av fjoråret så leverte under 8% av den installerte effekten. Og i 285 dager så leverte var vindkraftproduksjonen lavere enn 50%. Nå kan vi se på hele Norge til slutt. Fordi at det blir jo sagt at det vil jo bare ikke blåse en eller plassen, men det gjør det ikke. Her er produksjonen av alle vindkraftanlegg i hele Norge time for time i fjor. Og vi ser at det installerte effekten er på 5000 megawatt, og det meste som har vært produsert er på rundt 4000. Og det er klart det er vanskelig å komme at alle anlegg leverer topp. Det skjønner vi, men det som er skummelt er at det faktisk er bortimot vindstille noen perioder. Og skal vi se, ja, det er ned på hvor har det effektene, men var ned på 40 megawatt på det laveste her. Og det er ikke mer strøm enn de trenger til hvis det blir noe gruvedrift oppe i Repparfjorden, så er bare den ene gruvedriften trenger 40. Dette er andelen av vindkraftanlegg i Nord-Norge. Og her ser vi fordelingen, effekten som norske vindkraftanlegg til sammen produserte i fjor. Og det laveste effektene de var da på 40 megawatt. 11. september klokka 4-5, da var det nede 40 megawatt. Og det høyeste var her oppi. Men vi ser da at i 82% av året så var effekten mindre enn 50% enn det som var installert. Så det er det med nusser, gruver og sånn. Det her er en sånn, egentlig ganske interessant. Det er noen som sier at vindkraften produserer bare en tredjedel av tida. Det er litt sånn feil bruk av grep. Det er ikke det den gjør. Den har produsert hele året sånn sett, men den produserer i gjennomsnitt 33% av den teoretisk maksimale effekten som er installert da. Det er det som er situasjonen. Så det er en sånn begrepsforvirring som gjør at det er mye krangel på sosiale medier rundt den døren der. Ja, så da er jo spørsmålet om vindkraften er bærekraftig eller om det er blindspor. Så da takker jeg for meg.